Hallo folkens! Ta litt snusen først, det er kanskje lurt, ja. Denne videoen her er inspirert fra Ellilika, fordi for ganske lenge siden, flere år siden tror jeg, så hadde hun lagt ut en video der hun pranket subscriberne sine, og det tenkte jeg å gjøre i dag. Pranket jeg har tenkt å gjøre på dere nå, det er at nå tenkte jeg at jeg skulle snappe, og så skal jeg ta et bilde med kamera i bakgrunnen, og så skal jeg skrive at jeg filmer min siste video, og så skal jeg vente sånn kanskje en halvtime eller noe på å se hvor mange snapper jeg får. Så kommer jeg til å legge reaksjonene til dere på den siden her. Og så kommer ikke jeg til å fortelle dere på Snap at det er min siste video. Jeg kommer til å vente til at dere ser denne videoen her, og jeg gleder meg så fryktelig mye. Jeg håper bare ikke jeg mister alle subscribersene mine, fordi det er ikke så smart. Så ja, jeg håper at det blir, jeg håper det blir bra. Så ja, så da tar vi et bilde. There is a camera. Kan jeg si, jeg må jo se litt lei meg ut da, Magne. Sånn. Og så skriver vi, filmer min siste video nå. Dette er print screen, så dere får se. Ok, skal jeg legge den ut på My Story, eller skal jeg sende til dere? Jeg legger den ut på My Story, ja. Ok, nå har jeg lagt den ut. Ok, men da kommer jeg tilbake om cirka 30 minutter, og så ser vi hva folk svarer. Wow, Nelly, just... Wow. Ja, det gikk litt lengre tid enn hva jeg trodde det kom til å gjøre, fordi at jeg sovnet. Det er typisk meg, jeg sovner overalt, og derfor så datt den her av, og jeg orker ikke fikse på nytt. Og i og med at dette er en kanal over at man skal tørre å være seg selv, og at man skal drite i hvordan man ser ut, så ja, da går jeg sånn her. Ok, det har tigget inn en del snaps, for å si det sånn. Jeg får se hvor mange av de jeg åpner. Men ja, det her tror jeg blir veldig gøy. Her er det en video. Så derfor så tenkte jeg at vi kan starte med den. Så derfor så gjør vi bare sånn her. Fy faen, det her tror jeg kommer til å bli jævlig moro. Så vi starter her da. Nelly Runoff, så jeg skal filme sin siste video nå. Ok, oi, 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 oi. Ok, jeg tror jeg tar alle videoene bare først, jeg, og så tar vi bildene etterpå, ok? Er det en prank? Hun griner! Oh my god, er du seriøs med meg? Å, herregud, å, fy faen, så fæl jeg føler meg. Oh my god, I'm so genius. Herregud, oh my god. Er det en prank? Ok, da starter vi med denne her, skal vi se. Jeg skal prøve så godt jeg kan å ta screenshot, men ja. Åh! Oh my god! Åh, oh, herregud! Åh, oh, jeg føler meg skikkelig drittsekk. Da prøver vi neste her. Oi, hun er så skikkelig sjokka ut. Ok. Oh my god, I'm an evil woman! Vi går til neste. Ja, det var bare bildet pledd, ok? Åh! Oi! Skal du slette med YouTube? Åh, herregud! Oh my god, jeg visste ikke at jeg kom til å få sånn her type feedback. Fy faen, så slem jeg føler meg. Skal jeg fortelle dere? Nei, jeg må vente til jeg har redigert ferdig videoen. Jeg har så lyst til å bare si at jeg tuller! Tuller du? Like, oh my god. Åh! Skal du slutte? Åh, det var bare svart skjerm, så jeg kom ut, så det... Åh, herregud! Jeg føler meg skikkelig drittsikk. What? Åh! Nei, skal du slutte? Snapchat prank? Faen, så smart er det der, egentlig. Hvorfor? Åh! Kødde ikke slå meg! Så søte det der. Oi, oi, oi. Siste video, åh! Sanna, siste, nei! Ikke slutt! Oi, jeg sendte mange. Please, si det tuller. Åh, ja, herregud, jeg er verdens beste subscribers. What? Nei! Åh, siste video, den var også bare svart. What? Nei! Nei, ikke slutt! Åh, din siste video! Du kødder! Åh, så søte dere er! Skal du slutte med videoer? Hæ, du kødder. Åh, skal du slutte med YouTube? Åh, herregud. Dere er så søte. Oh my god, oh my god. Jeg bare håper at dere ikke skjønner at det er en prank, siden jeg screenshotet hva dere sier. Åh, herregud, det her blir så jævla morsomt å redigere og legge ut for å se hvordan dere reagerer.
Jeg håper dere ble glad for at det bare var en prank. Jeg har hatt så lyst til å gjøre det her så lenge, men jeg ville ha liksom mange natt på Snapchat, så jeg ikke liksom bare får sånn 5 tilbakemeldinger, fordi, klant. Ja, som sagt, jeg håper dere ble glad for at det var en prank. Dette synes jeg var dritgøy. Nå vet jeg at dere blir leidere. Å, herregud, stakkars jenta begynte å gråte, hva faen? Åh, søte er dere. Tusen takk for feedbacken, tusen takk for at dere bryr dere om meg, og ikke vet at jeg skal slutte. Dette bare, hva heter det for noe, bekrefter at jeg har verdens finste subscribers. Tusen takk for at det finnes, hvis dere ble glad for at det bare var en prank. Husk å like denne her, gi tommel opp. Og så snakkes vi i neste video. Ha det!